Velkommen. Vi skal i denne videoen se hvordan man lager dynamiske websider med Dreamweaver. For å få til det, så forutsetter det at dere har et nettsted opp og går allerede. Det er beskrevet i en tidligere film. Så vi regner med at dere har en site som fungerer, og vi skal nå lage en dynamisk nettside i denne siten. En dynamisk nettside er en side hvor det er et skjema, og man kan skrive inn informasjon. Den informasjonen blir lagret i en database. Vi kan også lese informasjon ut av databasen og vise den på nettsiden. For å få til det, så kan vi gå på hjemmesiden til Elevweb og trykke på PHP My Admin. Hvis vi logger oss inn der med brukernavn og passord, så kommer vi til brukergrensesnittet til databaseserveren. Hvis alt er riktig satt opp, så vil du se brukernavnet ditt på venstre side. Trykk på det. Her har vi mulighet til å lage nye tabeller, og det er tabeller vi legger dataene inn i. I dette eksempelet så ønsker jeg å lage en gjestebok, så jeg gir tabellen min navn gjestebok, og jeg ønsker å ha tre felter i denne tabellen. Det er en ganske enkel tabell. Alle datamodeller og trenger en primærnøkkel. Det skal vi også ha her. Det er det som skiller en post fra en annen. Jeg kaller det for ID. Det er da min primærnøkkel. Den skal være av typen heltall, int. Det skal være fire siffer som definerer nøkkelen min. Jeg huker av for indeks primær, slik at dette er primærnøkkelen min. Og jeg velger også auto increment. Da får jeg databasen til å lage egne ID-nøkler, sånn at jeg slipper å taste inn en egen ID for hver gang man skriver noe i gjesteboka. Jeg skriver også navn på neste felt. Det skal være av typen varkar, altså tegn og bokstaver. Navn, det bør holde med 30 tegn her sånn. Og resten kan vi la stå som det står. Vi må ha med en hilsen. Den kan være av typen tekst. Og vi anslår at 250 tegn er nok. Da har vi laget vår tabell. Og vi velger å lagre denne. Og da ser vi får en oversikt. Her har vi tabellen vår. ID med en understrek under, det betyr at det er en primærnøkkel, navn og hilsen med sine datatyper. Vi er nå ferdig her og kan gå inn i Dreamweaver. Tidligere har vi laget HTML-sider. Det vi skal gjøre litt annerledes her nå, er å lage en type side som heter for PHP. Da det er flere måter å gjøre dette på, men jeg velger å lage en ny blank side. Og den skal være av typen PHP. Så lager jeg den. Da er en ny tom side. Jeg minner om at jeg på forhånd er koblet til databasen min. Jeg lagrer nå siden min. Her vil navnet varierer litt fra hvor i siten og hvilken side man ønsker å ha det, men jeg ønsker å kalle denne for index, og legg merke til at det har etternavn PHP. Så da er dette første siden i dette eksempelet. Men det kan være en hvilken som helst side. Da skal vi begynne på det tekniske oppsettet. Jeg er allerede koblet til siten, til serveren, men jeg må inn og gjøre noen forandringer i Manage Sites. Der husker vi kanskje at det var her vi satte opp vår første tilkobling når vi skulle ha publisert sidene første gang. Jeg trykker Edit, går på Servers, og jeg huker av sjekkboksen for testing. Jeg lagrer, og gjør ikke noen andre forandringer enn det. Jeg trykker på stikkontakten for å se at det er tilkoblet, og det ser greit ut. På høyre side over filutforskeren så har vi en
oppskrift på hva som må være i orden for at vi skal kunne koble oss til databasen vår. Og da ser vi at den huker av etter hvert som vi jobber oss nedover. Da har vi på en måte, vi har laget vår site, vi har laget vårt PHP-dokument, vi har satt opp testing-serveren. Det vi skal gjøre nå er å lage en tilkobling til databasen. Databasen er en egen server, så vi må lage en forbindelse. Tenk på det som en telefonsamtale. Vi må opprette en forbindelse. Og det gjør vi å trykke på plussknappen her sånn. Og vi skal lage en ny MySQL connection. Connection name, det kan være hva som helst. Vi kan kalle den guest. MySQL server, den skal hete localhost. Vi skriver ikke inn servernavnet her, vi skriver localhost fordi den ligger på samme fysiske maskin som webserveren vår. Vi skriver inn brukernavn, vi skriver inn passordet vårt, og vi velger da hvilken tabell vi skal lagre dataene våre i. Her må jeg skyte inn at her må vi manuelt gå inn og sette rettighetene en del ganger. Det kan være litt frustrerende, man vil få feilmeldinger her, men for å få til det, så setter man rettigheter, som jeg straks skal vise. Jeg velger Select, og da får jeg en feilkode. Forbudt, den har ikke tilgang til mappa, og det har rett og slett med at rettighetene ikke er satt riktig enda. Bare trykk OK på dette her, og så går vi, skal vi se, vi laster opp og sjekker at alt er OK. Og det vi gjør da er å gå inn i filesilla og inn i vår mappe for den oppgaven, og sjekker her sånn. Hvis ikke det er noe der, så gjør vi prosedyren en gang til. Hvis ikke det er noe der, så kan man også trykke frisk opp refresh, så da dukker det opp. Det vi ser her nå er at vi har fått opp en mappe som vi ikke har sett tidligere, i tillegg til indeksfila vår. Jeg merker både mappa og indeksfila, og i dette eksempelet så setter jeg filerettighetene til 775. Det er ikke noe vi normalt gjør, men i dette eksempelet gjør vi det, og dere kan gjøre det for å få dette til å fungere. Trykk OK, og rettighetene blir satt riktig. Vi går tilbake til Dreamweaver igjen, og prøver å lage tilkoblingen en gang til. Guest, localhost, brukernavn og passord. Vi velger Select, og når jeg gjør det så blir det laget enda en mappe med feil rettigheter, så jeg vil faktisk her også få en feilmelding. Nå fikk ikke jeg det, men hvis dere får det, gå inn, sett 775 som rettigheter på alle mappene. Nå har jeg mulighet til å velge mellom hvilken database jeg skal jobbe mot. Jeg trykker OK på den som heter det samme som brukernavnet mitt. Og OK igjen. Og da ser vi her nå at det dukker opp en tilkobling. Jeg kan nå se at jeg har tilgang til gjestebok. Så i det vinduet her, det lille vinduet, det er på en måte min databasehjelpebok. Jeg skal nå lage mitt første lille skjema. Jeg kan skrive litt tekst. Sånn. Og så legger jeg inn et skjema hvor jeg nå kan flytte data inn i databasen. Og det er en ganske automatisert prosess. Jeg velger Insert. Jeg velger Data Objects. Jeg velger Insert Record. Og Record Insertion Form Wizard. Jeg får nå noen få valg. Jeg må velge hvilken tilkobling jeg skal bruke. Det var den jeg kalte for Guest. Hvilken tabell jeg ønsker å legge dataene inn i. Det er tabellen gjestebok, og hvilke felt jeg ønsker å legge data inn i. Og da husker du kanskje at jeg lot nøkkelfeltet være automatisk, sånn at det oppdaterte nøklene selv. Så da
tar jeg minus på den, da fjerner jeg den, slik at brukeren kun skal legge inn navn og hilsen. Trykk OK, og dere får ut et felt som ser slik ut. Vi kan nå laste opp hele siten vår, slik. Ta og bekreft hvis den kommer med noen spørsmål. Og vi kan nå gå i nettleseren vår og logge oss inn på vår side. Noen ganger så får man feil. Da er det bare å gå inn i feilsila og sette riktig rettigheter på mappene. Sett de til 775 og huka på at dette også skal gjelde under mapper. Vi laster siden på nytt, og vi ser vi har skjemaet vårt oppe. Jeg kan nå skrive en liten hilsen. Så fin side du har, og insert record. Da skjedde det ikke så mye, tilsynelatende. Men hvis vi går tilbake til der hvor vi laget databasen vår, så kan vi nå ta en titt på hva som har skjedd her. Da ser vi nå at min hilsen har blitt lagret i databasen. La meg legge inn en hilsen til. Albert Einstein. Masse er energi. Insert record. Vi kan gå tilbake i databasen vår. Se om det har skjedd noe nytt her. Og da ser vi at nå har vi også fått lagt til hilsen nummer 2. ID-nøklene blir laget helt automatisk. På denne måten så har vi nå laget vår første dynamiske nettside. La oss gjøre en liten utvidelse av den, slik at vi også kan lese data ut. Og for å lese data ut av databasen, så må vi gjøre en liten ting. Vi trenger å lage noe som kalles en record set, og det finner vi på fanen Server Behaviors. Vi trykker på plussknappen, velger et nytt record set, og da kan vi også kalle det hva vi ønsker. For eksempel hilsener, det er bare et navn. Koblingen er allerede operativ. Gjest. Tabellen er fortsatt gjestebok. Og så velger jeg hvilke felt jeg skal vise på nettsiden min. Og det jeg gjør nå, da velger jeg navn og hilsen, og trykker OK. Og da har jeg laget et record set, altså jeg har fortalt Dreamweaver hvilke felt jeg skal vise på nettsiden min. Da går jeg igjen på Insert. Jeg kan nå vise Data Objects, Dynamisk Data og Dynamisk Tabell. Hvis jeg huker av den, så spør den hvilket record set ønsker jeg å vise, og da velger jeg det hilsener som jeg akkurat har laget. Kan jeg velge litt sånn hvor mange hilsener jeg skal vise, og litt sånn pynt. Jeg kan velge å vise alle hilsener, og jeg trykker OK. Da får jeg noe som ser slikt ut, men det er bare symbol på hvordan hilsenen vil se ut. Nå har jeg fått lastet den opp. Jeg laster opp hele nettstedet mitt. Bekrefter. Går tilbake. Jeg oppdaterer siden. Og da ser vi at nå leser jeg data ut av databasen. Her skriver jeg data inn i databasen. Her leser jeg data ut.